Vi i NDLA vil levere kvalitet. Derfor er vi ofte på våre pilotskoler for å finne ut hva som kan forbedres. Folkens, hvis du fant bilen og fant alt, og så møter du han som skal selge den, og så får du ikke tillit til han, vil det avgjøre kjøpet ditt? Oppgaven om kundereisen var veldig spennende. Og det får inn et nytt aspekt, litt mer moderne aspekt til markedsføringsfaget. Gjør først oppgave 1, sant? Men du må ikke lese teksten der, du må lese den på NDLA. Det blir alle spørsmålene står. Mens elever og lærere tar i bruk ressursen, så får vi i NDLA lov å observere hvordan de fungerer i bruk. Så, nå er klokka 12 minutter på halv. Kan dere finpusse presentasjonen deres? I etterkant av gjennomføringen intervjuer vi elevene om hva de syns og hva de har lært. Vi er alltid interessert i tilbakemeldinger som kan gjøre ressursene bedre. Om det var noe i denne kundereisen som var forskjellig fra den ene til den andre? Utifra oppgaven forstod jeg egentlig hva du skulle gjøre, men hvis jeg hadde skrevet oppgaven selv, så ville jeg brukt kanskje litt mindre avanserte ord. Det var litt greit at de hadde sånn du kunne trykke på, og så kom det opp en forklaring. Men det var ikke så lett å se når vi leste fort gjennom teksten. Så hadde det vært litt mer sånn tjukk skrift på de ordene, på en måte. Eller de begrepene, så hadde det vært lettere å finne fram på dem. Det er jo viktig for oss å vite hva lærerne syns om ressursene. Vi vil gjerne vite om ressursene er gode nok til at lærerne ville valgt dem selv. Vi vil gjerne vite hva som kan forbedres. Og så vil vi vite om ressursene passer til det som er innhold i læreplanen i de aktuelle fagene. Og det som er fordelen med NDLA sin ressursbank i forhold til tilfeldige kilder på nett, det er at han er relatert til læreplanen. Ok, er dere klare? Ja, okay. Så i fase 1 ser du å oppdage. Jeg regner med at de vil huske godt at vi har gjort dette her. De vil ha god kunnskap til det nye begrepet som ble innført i dag. Og de hadde det kjekt, og når det er kjekt, så lærer du det. Men når du skal søke informasjon og vurdere alternative sko, altså sko til vanlig bruk? Etter testen oppsummerer vi funnene og presenterer de for alle i NDLA. Fagredaksjonene tar funnene med seg i sin videre bearbeiding av ressursen. Målet er jo at ressursene skal bli best mulig, at de skal gi elevene motivasjon og økt læringsutbytte. Elevene forteller oss mye om hva som skal til for å få det til. På den måten danner brukertestene et viktig grunnlag i arbeidet fremover med utvikling av ressurser i NDLA.